Det her er sånn typisk. Når kveldene kommer, og jeg sitter for meg selv, og jeg slapper av, og det bare blir helt stille, så får jeg så mange sånne ideer om ting som jeg vil snakke om. Og det her var enda en sånn kveld. Fordi på dagene så, det er så mye som skjer. Det er mye å gjøre på jobb. Det er mye som skjer etter jobb. Det er trening, det er lage mat, det er liksom holde på. Og det er først når kveldene kommer, og jeg slapper av, og så sitter jeg for meg selv, så kommer det ideer om ting som jeg vil snakke om. Og det her var enda et sånt tilfelle. Det som er greia da, er at jeg går alltid rundt hele dagene, og så tenker jeg rundt det her med YouTube, og så tenker jeg på det her med vloggen, fordi jeg elsker det her. Jeg elsker det her å sitte foran kamera, sitte og prate, jeg elsker å bare mikke opp, jeg sitter sånn bokstavelig talt og koser meg når jeg sitter sånn her foran kamera. Jeg trives med det, jeg synes det er jævlig nice. Og så sitter jeg og ser på feedbacken som jeg får, folk som kommenterer på Instagram, jeg sitter og ser på andre YouTubers og sånn, jeg sitter og ser på how to vlog på YouTube. Og det her er en av tingene. Folk er sånn, se inn i kamera, og tenk på det at du faktisk sitter og snakker med noen, når du sitter og snakker sånn her til kamera. At jeg ikke tenker at det her er kamera, men at jeg sitter og snakker med en venn. Fordi der så har jeg skjermen, så jeg ser meg selv. Men om jeg blikker dit, så blir det ikke like bra, har jeg forstått, som når jeg ser rett inn i linsa. For da blir det sånn at jeg og du, vi sitter nå, og så har vi en samtale. Og det jeg vil prate om, det er det her med selvtillit. Det er det her med selvinnsikt. Det er det her med å respektere seg selv. Det er det her med å på en måte elske seg selv. Og det er noe som er så sykt viktig. Og grunnen til at jeg tar det opp, det er fordi den siste perioden så føler jeg at ikke bare jeg, men det er så mange som har gått gjennom mye av det samme når det gjelder det her med å tvile på seg selv, og hvor langt man har kommet i den prosessen. Og du kan bare bruke deg selv som et eksempel. Tenk bare på den siste tiden som har vært, hvor det har vært ting som har skjedd i ditt liv, det har vært ting som virkelig har holdt deg våken om nettene, og så har du bare gått rundt og tenkt, hvordan eller når skal jeg komme ut av det her? Og så ser du tilbake på den tiden som har gått, og så ser du på hvor du er i dag, sammenlignet med hvor du var bare for noen måneder siden. Og det her er som et aspekt av det her med selvtillit, og det her med troen på seg selv. Fordi det er i så sykt mange tilfeller hvor jeg tror mange av de som sitter og ser på det her, det er jo ikke så mange, det er derfor jeg ler, er veldig lik meg. Vi er ganske like hverandre, mange av oss. Og det er at majoriteten av folk der ute er bra mennesker. Det er genuint bra mennesker. Det er mennesker med et godt hjerte. Det er mennesker som vil andre vel. Men i den prosessen med på en måte være en sånn her type person som tar hensyn til alt og alle andre, så er det så ofte at vi i den prosessen glemmer oss selv litt. Og jeg tror du er sånn, og jeg er sånn, var sånn, prøver å bli bedre på det. Det som ofte skjer er at vi stiller opp for alle andre. Hvis det er en venn, hvis det er noen familiemedlem, hvem enn som ringer, hvem enn som spør om hjelp, vi er der. Vi finnes der for dem. Selvsagt, det er som en selvfølge. Det spiller ingen rolle når på døgnet det er, det spiller ingen rolle egentlig hvem det er. Er det en person som spør om hjelp, så stiller du opp, så stiller jeg opp, så lenge vi vet at vi kan hjelpe til, og kan hjelpe til. Men ofte når det kommer til oss selv, når vi går gjennom en periode hvor det er ganske tøft, hvor det er mye som skjer i vårt liv, så er vi ikke der på samme måte. Du behøver også at noen finnes der for deg. Jeg behøver at det finnes noen der for meg. Men det er i så mange tilfeller hvor vi gjør oss selv små. Vi skal ikke spørre om hjelp. Det er som vi skal ikke være en byrde for andre. Vi skal ikke ta opp plass, helt enkelt. Men, og det her er noe som jeg virkelig har lenge diskutert med min terapeut, og på en måte fått innsikt i og fått forståelse for. Og det er derfor jeg våger å sette meg foran kamera og snakke om det emnet her.
Fordi vi tror at vi skal på en måte bare finnes der. Vi tilpasser oss alt og alle. Vi har forståelse for alt og alle andres problem. Vi skal finnes der, og uansett hva det er folk sliter med, så lenge de kommer til deg og spør om hjelp, så hjelper du til. Så finnes du der. Psykisk støtte, fysisk støtte, altså hva enn det skulle være, så finnes du der. Men når det kommer til oss selv, så begynner vi å stille spørsmål ved det vi går gjennom, om det i det hele tatt er et problem som vi vil ta opp, for vi vil ikke ta plass. Det er sånn, hvorfor skal jeg sitte og snakke om mine problem til deg, selv om jeg behøver det? Det er jo det her handler om. Det er sånn majoriteten av tilfellene hvor det er et eller annet som skjer i vårt liv, så behøver vi å snakke med noen. Og mange av oss er heldige nok til å kunne ha familie, og ha en sånn type av relasjon til familie, at vi kan sitte og snakke om sånne type problemer med familie. Mange av oss er heldige ved at vi har venner som vi kan snakke med. Men det er så mange av oss som kanskje har det, men som likevel ikke våger å gjøre det, fordi vi har aldri gjort det. 2, så kommer alt det her med at vi ikke vil være til bry. Det er sånn her, jeg løser det. Jeg finner en måte å ordne det på. Men hvorfor skal du sitte og lide i stillhet? Hvorfor skal du på en måte ikke spørre om hjelp? Og det er det her jeg mener med selvtillit, fordi, og jeg knytter det her til selvtillit, fordi om du har selvtillit, god selvtillit, om selvtillit er noe du fokuserer på, og bare om du elsker deg selv, så vil du forstå at du fortjener ikke å gå gjennom de tingene som du går gjennom alene. Du er verdt å være et problem, sånn at folk kan hjelpe deg, at folk skal ta seg tid til deg, at du skal ta opp plass. Og for meg så er det her med selvtillit, det har blitt et så utrolig viktig tema, fordi jeg har alltid vært en sånn type person. Og jeg tror de fleste av de som kjenner meg, nære venner og familie, og de som på en måte finnes i min krets, de vet at alle kan ringe Keivan. Alle kan spørre Keivan om hjelp. Det er sånn, uansett om du behøver hjelp med å flytte et eller annet, eller om du behøver hjelp til å prate om et eller annet som har skjedd i ditt liv, som har på en måte vært traumatisk eller har vært kjipt. Det er sånn, uansett hva det er, så vet du at det finnes. Men jeg er jo også et menneske. Og da når ting skjer meg, så har jeg alltid vært sånn at jeg isolerer meg selv. Fordi utad så skal jeg være den type av person som er stabil, som er trygg, som er på en måte den tryggheten for alt og alle rundt meg. Og da når jeg på en måte har skapt det bildet av meg selv, så blir det sånn at når jeg har ting som skjer i mitt liv, som er tungt, som jeg behøver å snakke om, eller hvor jeg behøver støtte, så har jeg ikke klart å på en måte uttrykke det. Og da blir det heller at jeg trekker meg tilbake, isolerer meg selv, og så sitter jeg bare og skal finne ut av det selv. Og jeg har med årene merket at det har vært så utrolig destruktivt, og det har vært så dårlig gjort overfor meg selv, fordi jeg tror ikke det finnes noen mennesker der ute som kan si at de ikke har gått gjennom ting som har vært kjipt, og det kan være alt fra relasjoner, både romantiske og vennskapelige relasjoner. Det kan være ting med familien, det kan være ting på jobb, det kan være ting relatert til hva som helst som er viktig for deg. Og det er så mange tilfeller hvor sånt skjer, og du kan prosessere det og komme deg videre på mye kortere tid enn om du bare ikke hadde isolert seg selv. Altså om du hadde snakket med noen, om du bare hadde våget å bare si til dine venner, si til din familie, si til de du har rundt deg at vet du hva, nå er det faktisk jævlig kjipt. Nå er det en tung periode. Og at du bare har noen som bare kan lytte til deg. Og jeg forstår at en del av dere kanskje sier ja, men det finnes ingen sånn som jeg stoler på, eller som jeg føler at jeg kan åpne meg til, eller at du er redd for å bli dømt, eller hva som helst. Men still deg selv det spørsmålet, er det virkelig tilfellet? Finnes det virkelig ingen der ute som helt ærlig talt ville ha satt seg ned og lyttet til deg hvis du hadde vært modig nok til å si, vet du hva, nå har jeg det veldig kjipt, og jeg hadde satt virkelig pris på om vi kunne ta en prat.
Eller om vi bare kunne satt oss, tatt en kaffe eller hva som helst, bare sånn at jeg bare kan få tømt det jeg har på hjertet. Det er sånn, tenk på det. Er det det at du faktisk ikke har våget å spørre om hjelp, eller er det faktisk fordi hjelp ikke finnes? Og jeg tror med sikkerhet at i majoriteten av tilfellene så handler det om oss selv. At tilbake til det her med hvordan vi finnes der for oss selv. Fordi som sagt, du finnes der for alle andre, men når skal du finnes der for deg selv? Det er sånn, hvordan skal du finnes der for deg selv? Det er sånn, det kommer til et tidspunkt hvor altså du finnes der på en måte for alt og alle andre rundt deg, men vær der for deg selv. Altså en brøkdel av det du gjør for andre, gjør det for deg selv, og bare se hvilken forskjell det gjør. Og som med alt annet her i livet, hvis du for eksempel aldri har spilt fotball før, og så begynner du å spille fotball, du kommer ikke til å være god i starten, men for hver eneste treningsøkt du er på, så kommer du til å bli bedre gang for gang. Og samme sak er det her. Det er sånn, første gang du skal finnes der for deg selv, så er det sånn, ok, nå har jeg sett den videoen her, og nå skal jeg finnes der for meg selv. Hvordan gjør jeg det rent praktisk sett? Og det er sånn, et av de første tingene du gjør, det er bare mentalt begynne å endre den dialogen du har med deg selv. Du prater til deg selv i så mange tilfeller på en sånn måte hvor du aldri ville ha pratet sånn til andre. Og da er spørsmålet, hvorfor synes du det er greit at du prater til deg selv på den måten her? Du vil ikke ha pratet sånn til meg, så hvorfor er det greit at du prater sånn til deg selv? Nedlatende, kritisk. Begynn å endre den dialogen. Begynn å snakke til deg selv på en sånn måte som du vil ha snakket til en god venn, som er i samme situasjon. Hvis jeg går gjennom en tøff tid i livet, uansett årsak, så vil jeg finnes der for meg selv som jeg ville ha gjort for en venn. Så hvis en venn ringer meg og sier, vet du hva, nå har jeg det jævlig tøft, nå er det dritkjipt, jeg vil ha funnet der for den vennen dag og natt, og gitt råd, gitt støtte, lyttet og gjort alt det her. Og det jeg mener med det er, gjør det samme for deg selv. Snakk med deg selv, reflekter over dine tanker med deg selv. Søk hjelp, snakk med noen, ikke isoler deg, og bare det jeg prøver å si. Og det kommer til å endre alle aspekter av ditt liv når du begynner å få troen på deg selv. Fordi når du bygger opp den selvtilliten, så begynner du å se på deg selv som en verdifull person. Du kommer til å se deg selv som verdig nok til å fortjene det ene og det andre. Og det er der det skiftet starter. Og som jeg sa, i starten når du gjør det, så føles det rart. Det er sånn, hvordan gjør det rent praktisk? Endre den dialogen du har med deg selv. Gjør ting for deg selv som gjør deg glad. Spis ting som er sunt. Ta vare på deg selv. Du vet at hvis ting er kjipt, og du går rundt og gjør kjipe ting, som at du for eksempel flyr fra det ved å drikke, ved å feste, ved å treffe folk som ikke er bra for deg, så vet du at det ikke er bra å gjøre mot deg selv. Så ikke gjør de tingene. Hvis du vet at du går gjennom en tøff periode i livet hvor ting er kjipt, sett deg ned og vær snill mot deg selv. Du vet at det å eksempelvis introdusere alkohol, hvis du er i en sånn tid i livet, at det er destruktivt mot deg selv, for det kommer til å bare skape mer angst, det kommer til å bare skape mer uro. Så vær snill med deg selv ved at du drikker vann. Vit med deg selv at ok, jeg vil ut og feste, men er det det at jeg vil ut og feste, eller er det bare det at jeg vil fly fra den ensomheten som jeg sitter i nå? Og vær den voksne som snakker til den emosjonelle ustabile barnet i deg. Bare si det at jeg vet at du vil ut og feste, jeg vet at du vil ut og drikke, men det er egentlig ikke det du vil. Dette er bare en flykt fra det du går gjennom nå. Våg å sitte i det. For det kommer til å utgjøre så stor forskjell. Ta vare på deg selv. Tren. Gå på tur. Ring folk. Snakk med folk. Jeg har gått gjennom tøffe perioder i mitt liv. Ringt omtrent 10 personer. Det er personer som jeg har i mitt liv, personer som jeg kanskje snakker med en gang i året, andre personer som jeg snakker med daglig. Hei, hvordan går det? Jeg bare, det går bra. Jeg har hatt det bedre, men det går bra. Bare en sånn her enkel samtale. Folk elsker å lytte til deg. Og det er ikke for at de skal på en måte dømme deg, eller at de skal være nedlatende eller hva som helst. Folk bryr seg om deg. Men du må våge å spørre om hjelp. Og du våger å spørre om hjelp ved å bygge opp selvtilliten din.
Og det her ved å våge å spørre om hjelp når ting er kjipt, det er en del av det å bygge selvtillit. For da ser du deg selv som verdig nok til å kunne fortjene andres oppmerksomhet. Søk på YouTube. Bare søk på How to raise your self-esteem. Det er ikke verre enn det. Sakte, men sikkert. Bare små ting hele tiden. Små ting hele tiden. Ting som genuint betyr noe for deg. Ting som gjør deg glad. Gå ut og date deg selv. Ta deg med selv ut på favorittrestauranten din. Gå og kjør den favorittøkta som du har på trening. Kjøp den favorittmaten din. Kjøp favorittdrikket ditt. Gjør ting som betyr noe for deg. Gjør de tingene som du skulle ønske en annen person gjorde for deg selv. Og ved å gjøre det her kontinuerlig, ved å bygge opp denne selvtilliten, så kommer du med tiden, når du da har blitt en bedre versjon av deg selv, kunne være en bedre versjon for andre i din nærhet også. Det er ikke egoistisk på noen måte. Fordi når du blir en såpass trygg og stabil og god person, genuint og helhjertet, så kan du finnes der på en måte som du aldri kunne ha gjort før. For da vet du selv at du fortjener det. Du vet selv at du er verdig, du vet selv at du er kapabel. Men det kommer til å kreve en innsats av deg. Og det kommer til å kreve at du genuint sitter og kjenner på de følelsene alene. Går gjennom det, aksepterer det, og så går du videre. Fordi det her er på en måte et av de fine tingene her i livet, at vi kan endre oss hele tiden. Bare fordi du har vært på en viss måte, vil ikke si at du skal alltid være på den måten resten av livet ditt. Endre hele den storyen som du går rundt og forteller om hvordan ting har vært. Fortell ting hvordan du vil at det skal være fremover. Fordi hvorfor ikke? Det er som du har fortalt den der gamle historien 1000 ganger til 1000 ulike personer, selv om det var lenge siden det skjedde. Men hvis du da går rundt og tenker de samme tankene, så vil de samme tankene skape matchende følelser i kroppen. Matchende følelser i kroppen vil skape mer av de matchende tankene, og så er det plutselig en ond spiral hvis det er kjipe greier du går rundt og tenker på. Begynn å tenke positivt. Tenk heller på ting, hvordan du vil det skal være, enn hvordan du skulle ønske det hadde vært i fortiden. Ting som har vært, det er sykt mye i fortiden, hvor jeg har gått rundt og bare, jeg skulle ønske jeg kunne endre på det her. Men det er tortur. For du kan aldri gjøre noe med det. Det som har vært, har vært. Det som er i fremtiden, er i fremtiden. Det eneste som finnes nå, det er nå. Og da hvis jeg nå her i dag går rundt og forteller historier om hvordan ting har vært før, spesielt kjipe ting er vi veldig flinke til å snakke om. Snakker jeg om kjipe ting som har vært før, så går jeg rundt og har kjipe tanker. Og kjipe tanker skaper igjen matchende følelser i kroppen, og da går jeg rundt og føler meg dårlig i kroppen. Stress, uro, angst. Og de følelsene vil skape flere matchende tanker, for det er de følelsene jeg har i kroppen. Og så er jeg i en sånn ond spiral, og det er sånn, hvordan bryter jeg det? Bare vær helt jævla delusional. Begynn å fortelle gode historier. Begynn å fortelle ting om hvordan du vil at det skal være fremover. Og i starten så føles det sykt rart. Du kommer til å sitte der og bare ikke tro på det selv engang. Men jo mer du forteller denne historien med positive tanker, jo mer positive følelser kommer til å skape i kroppen. Og jo mer positive følelser du skaper, jo mer positive tanker får du, og så er det plutselig en god spiral. Og det er sånn, hvem er det som gjorde noe med det? Du. For det er bare du som kan gjøre noe med det uansett. Jeg kan sitte og lytte til dine problem. Han kan sitte og lytte til dine problem. Hun kan sitte og lytte til dine problem. Men det er sånn, hvor lenge skal du gå rundt og fortelle en historie? Endre historien. Endre dialogen. Endre på ting som ikke funker for deg. Funker det for deg? Perfekt. Kunne ikke ha blitt bedre. Jeg er kjempeglad på dine vegne. Men er det noe som ikke funker? Er det noe som plager deg? Går du rundt og er stresset? Går du rundt og har angst? Går du rundt og er urolig? Gjør noe med det. Og hvis du lurer på hvordan du gjør noe med det, så synes jeg at du går tilbake til starten av videoen her, og så ser du på den en gang til. For da får jeg flere views, og du får svar. Nå skal jeg gå og legge meg. Jeg håper at du har fått noe som helst ut av denne videoen her. Jeg hadde bare lyst til å snakke om det emnet her, fordi det er noe som er veldig viktig for meg. Så, ja. Takk for at du så på. Vi ses i neste video.